Hei, jeg heter Nina, dette mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. Jeg skal snakke med dere om det som heter Luther-Law-systemet. For jeg vet at for tiden så det mange som kjøper dette Luther-Law-systemet i Norge, og så vet jeg også at det mange som ikke bruker det, og det veldig, veldig dumt. For det et fryktelig dyrt system å kjøpe hvis du ikke bruker det. Hvis du bruker det, så det veldig, veldig gunstig. For da mønsterprisen veldig lav. Men som sagt, hvis du bare kjøper det og legger det i skuffen, så har du masse penger i skuffen, og det helt unødvendig. Jeg har ingenting med kjøp og salg av Luther-Law-systemer å gjøre. Jeg bruker dette på hobbybasis. Jeg kom i kontakt med Frank Luther-Law for 1 år siden. Det var i august i 2021. Og han ville gi meg et komplett sett med 280 mønstre, denne målebåndene som sånn spesielt, og linjaler mot at jeg skulle lage en sånn unboxing-video. Og når jeg skulle lage den unboxing-videoen, så tenkte jeg at det ikke så nyttig å legge ut en unboxing-video på YouTube uten å fortelle om jeg synes det fungerer eller ikke. Så i forbindelse med den unboxing-videoen da, så sydde jeg flere plagg til både meg selv og mannen, og ble veldig overrasket over hvor lite tilpasninger jeg måtte gjøre til mønstrene. Og vanligvis må jeg gjøre mye tilpasninger, fordi at jeg har ikke noen standardstørrelse jeg. Og det vel det jeg erfarer, og mange som sier at ja, men vi jo ikke standardstørrelse. Luther-Law-systemet fungerer sånn at du tar brystmålet ditt over bysten, sånn som du vanligvis gjør, og så skal du ta hoftemålet. Og det ikke helt sikkert at det standard hoftemålet du trenger å ta, for egentlig så det målet der hvor du på en måte drar mest under livet. Og så tegner du altså ut mønstrene selv i din skalering. Da med eget brystmål og eget hoftemål. Og dermed så løser han jo på en måte alle problemer for oss som ikke har standardmål i forhold til vanlige mønstre. Hvor vi har da kanskje en overkropp i en størrelse og en underkropp i en størrelse, og så kanskje midjene en tredje størrelse. For ikke snakke om høyde. Høyde må du uansett justere for. Så, i et standard Luther-Law-sett så får du en ringperm. I ringpermen så det en introduksjon med hvordan du bruker systemet. Når du har kjøpt et sånt sett, så leser du alt dette før du begynner. Så her 4 eller 6 sider med hvordan du tegner mønstre, og det har en tid til å lese før en begynner, og det kjempelurt. I tillegg så det faktisk en syskole inni her. Og den også egentlig ganske grei å lese gjennom og ha i reserve hvis du lurer på ting underveis. Men så det jo det gøye når det kommer til mønstrene. For mønstrene her i sånne skissetegninger, og på baksiden her så finner du da disse små tegningene som du skalerer opp til dine størrelser. Og det skal jeg ikke gå igjennom i denne filmen her, for denne filmen har som hensikt at du skal begynne å bruke ditt eget Luther-Law-system. Så jeg skal bare vise settet du får her, som følger med inn i ringpermen. Det altså denne linjalen med målebånd. Du får med en tusj, en teip og 2 sånne stifter. Målebåndet har en hardplastbit med tall oppover, som korresponderer til de målene du har tatt for hofte- og brystmål. Og når du skal tegne ut mønstrene dine, så det altså denne skalaen som kjempeviktig. Så du tar den stiften og stikker inn der hvor du finner ditt tall. Det spiller ingen rolle om det tallet rødt eller svart. Det bare for at du skal kunne se det lettere, og du skal alltid gjøre markeringen på samme siden av målbåndet som du har satt stiften. Og det viktig. For hvis du gjør det på andre siden, så får du feile proporsjoner, for du får feile vinkler ut fra senterpunktet. Så du skal alltid markere på den siden. Som sagt så fikk jeg også med et linjalsett. Det kanskje ikke så lett å se blanke linjaler. Det en sånn type, jeg ville vanligvis kalt dette en hoftekurve, men du bruker den til veldig mye mer. Og så det en som du bruker til ermeåpninger, krager, knappehull og diverse. Og det kommer i en sånn gul plastfolie med
veldig morsomme bruksanvisninger på baksiden, så den må du ta vare på hvis du har den. Så jeg må stadig vekk tilbake her for å se hvor jeg kan bruke disse, og da det alltid noe jeg har glemt som var lurt. Men som jeg sa, Lutherlås-systemet dyrt å ha hvis du ikke bruker det, og det veldig gunstig hvis du bruker det. Som sagt, det 280 mønstre, men det alle kan få tak i, det denne gratis brosjyren. Så den har jeg faktisk en gang i tiden fått på en stand. Jeg var på en messe, og da var det noen som delte ut en sånn. Men jeg skjønte ikke hvordan jeg skulle bruke den. Men hvis du får tak i den, og det gjør du, for jeg har fått lov til å ha den liggende på min nettside til gratis nedlasting, så du går på ninasyrum.no på downloads, der finner du den brosjyren. Så må du skrive den ut, og det kjempeviktig at du skriver den ut i 100%. Og hvordan du sjekker dette, det at du tar og legger en lineal oppe her, en helt vanlig lineal. Du lar linealen begynne på 0, og så sjekker du at når du kommer ned til 12 her, at du ikke har forskjøvet seg. Da skal den være helt lik som din lineal, og da kan du bruke det. Jeg anbefaler egentlig da et sånn type kick-off eller startkurs på Lutherlå. Du begynner med å lage denne vesten, og den trenger du egentlig ikke lage komplett. Du lager den som en testvest for å sjekke hvordan systemet fungerer i forhold til kroppen din. For da vil du se hvor mye innsnitt du trenger å justere plagget med hvis du trenger det, og hvor du trenger livlinjen, og om du må gjøre noe med skuldersømmene. Alt det finner du ut ved å lage den vesten. Og så kan jeg også anbefale at du lager den blusen. Jeg har laget et komplett kurs på hvordan du først tegner av mønsteret, og legger til alt av søm og knappestolper og alt, og deretter syr den fullstendig og komplett. Så det 2 lange filmer, men da har du faktisk ganske mye du kan få ut av denne lille brosjyren. I tillegg så det en short, så den skal jeg være ærlig si, den har jeg ikke prøvd, så den kan ikke jeg si noe. Men som sagt, prøv denne. Men når du nå skal i gang å bruke Lutherlås-systemet, så anbefaler jeg deg da at du bruker litt grann tid på forhånd. Jeg har vel til sammen, så har jeg 6 filmer som blir 1,5 time, som jeg anbefaler at du ser sånn litt på langs. Og jeg skal gå gjennom de nå, og jeg skal legge de under i beskrivelsen her på YouTube, sånn at du kan klikke deg film for film gjennom. Den første jeg anbefaler deg, det den som jeg har kalt Lutherlå på 5 eller 10 minutter. Den forklarer kjapt hvordan du tar mål, og hvordan du tegner ut mønsteret, og hvordan det fungerer. Den andre filmen heter Slik tester du systemet gratis. Den filmen viser deg hvordan du lager dette målbåndet med den gratisbrosjyren. Så det et tredje film som heter Kan jeg forstørre Lutherlå-mønsteret? For det mange som vil prøve å forstørre det, for de små mønsterdelene ganske små. Den filmen bare 3 minutter, så den kan du også ha tid til å se. Så har jeg en film jeg anbefaler på det sterkeste, som heter Hvordan lese ditt Lutherlå-mønster. I disse små tegningene her, så finner du veldig mye informasjon i forkortelser, bokstaver og tegnfigurer. Og det viktig å ha kontroll på. Så se den filmen, så får du all informasjonen der, og så i tillegg så står jo alt dette i permen din, men det bare lett å hoppe over det av og til. Og den siste filmen akkurat der heter Finn ditt mønster, fordi at Lutherlå lager 4 sånne hefter, mønsterhefter i året med 40 mønstre i hver. Så hvert år så kommer det ut 160 nye mønstre, og i en sånn perm som dette her så dette en samling av 7 sånne hefter. Derfor er det oppe i 280 mønstre, så det altså 7 hefter. Og når du skal referere til disse mønstrene som du har sydd, så anbefaler jeg at du bruker hashtag, og så skriver du supplement, altså S, og så med en 3-siffret kode, for det 3-siffret kode på de fleste standardsupplementene, eller hvis du har 2-siffret, så bruker du 2, altså S, og så kommer supplementsnummeret, og så bruker du M for modell, og så skriver du mønsternummeret. Og det som gøy da hvis du på Instagram, eller andre steder på Facebook, hvis du da
bruker den hashtaggen konsekvent, så kan du klikke på den, og hvis alle gjør det, så kan vi se hva vi andre har laget i samme modell. Ok. Og faktisk til slutt, når du har sett alle de filmene, da vil jeg anbefale deg at du går i gang med den filmen som jeg har kalt Unboxing, og virker det. Litt spesiell rekkefølge, men det er jo fordi at det var sånn jeg ble kjent med systemet. Jeg begynte jo faktisk med unboxingen, men jeg så jo det at hvis jeg skal være nybegynner og begynne med systemet, så er det lurt å begynne med de andre filmene først. Og jeg vil absolutt oppfordre deg til å bruke det. For det er ingen vits å ha det bare liggende, det er jo ikke noe gøy. Så når du har så mye mønstre, og det kan jeg skjønne, for det blir ganske overveldende, for det er altså så mange mønstre å velge blant. Så kan det være at du finner deg noen skikkelig godbiter og syr de igjen og igjen, og det er jo selvfølgelig helt greit, men det er også gøy å utfordre seg selv litt. Så tenk litt utenfor boksen i farger og alt, og ha det gøy egentlig. Hvis det er noe du trenger hjelp til, så er du jo hjertelig velkommen til å stille spørsmål. Jeg har jo en inspirasjonsgruppe for oss som er i Skandinavia egentlig, så heter Nina Syrom inspirasjonsgruppe, og så er det også en internasjonal Lutherlå-gruppe som du finner på Facebook. Og begge de stedene er fine steder å stille spørsmål hvis du har noe som du lurer på. Men som sagt, denne filmen er for å få deg i gang til å bruke systemet ditt, sånn at det ikke bare blir liggende. Det er et veldig dyrt system hvis det ligger, og det er et helt topp system hvis du bruker det. Som sagt, i startpakken så får du altså 280 mønstre, og egentlig så tror jeg jo ikke at man trenger så veldig mye mer. Men jeg ser jo det at det er jo veldig gøy med de nye heftene, så jeg har faktisk begynt å få de nå fra Lutherlå i Tyskland, så lenge jeg da lager en video fra ett plagg fra hvert hefte, og det synes jeg er skikkelig morsomt, for det er alltid et eller annet jeg finner der, så jeg har skikkelig lyst til å lage. Som sagt, still spørsmål hvis dere lurer på noe, og jeg håper at du synes dette var interessant. Vi ses igjen